for military. Det var jo ikke akkurat den beste plassen. Det er ikke sant! Ah! Og han hadde også en sniper. Fuck. Ah! Hvor er han? Han er retning vest, nøyaktig. Cirka. Ja. Nei, nå er han inn igjen, faen. Jeg må ta medkit. Hvor i faen? Han er inne i bygget. Ja, jeg ser han, jeg ser han. Han er borte i hjørnet der. Jeg skal prøve å flenke.